President. Kvinner som jobber heltid kan være en gullgruve for Norge. Men regjeringen snakker om at den ønsker en heltidskultur. Men det vil ikke bli en dramatisk økning i hele stillinger når de ikke tar de nødvendige strukturelle grepene. For den store andelen deltid skyldes for en stor del de rigide arbeidstidsordningene. Det skyldes ikke at kommunene ikke ønsker heltidsstillinger. Den store elefanten i rommet er helgeproblematikken. Godt samarbeid og god dialog ute i virksomhetene er en forutsetning for å lykkes. En må spille på lag med de ansatte, og løsningen er der ute. Høyre i regjering gjorde det lettere å avtale lengre vakter. For deltidsproblemet må ses i sammenheng med arbeidsdeling, bemanning, vikarbruk og turnus. På 70- og 80-tallet var det balanse mellom pleiepersonalets deltidsønsker og helsesektoren sitt behov for deltid. Men så kom kvinnen ut i arbeidslivet. I helsesektoren ble arbeidstidsreduksjonen fra tariffoppgjøret i 1986 tatt ut som en ekstra frihelg, uten at turnusene ble lagt om. Denne reduksjonen førte til mange hull i arbeidsplanene, og den onde sirkelen fra 80-tallet fanger ennå. Fra et brukerperspektiv er det positivt med langvakter, som heldigvis prøves ut i større grad. For brukerne blir det færre ansatte å forholde seg til, og for de ansatte blir det mer heltid og kanskje også en bedre arbeidshverdag. På VEA sykehjem på Karmøy har det kommet flere fotballag til, sier de, etter at de startet arbeidet med langvakter. Kanskje en konsekvens av at de ansatte får hele stillinger og lettere kunne etablere seg med hus og hjem og familie. Men det er også en utfordring at en del av deltiden er frivillige. Og det er bekymringsfullt at mange kvinner i dag sosialiseres inn i yrket hvor deltid er normalen. Det må vi jobbe med. Men samtidig må vi ha forståelse for at noen arbeidstakere har helseproblem som gjør heltid helt umulig. Norsk arbeidsliv må også ha en plass til disse. Men målet er økt heltid, for det er kun gjennom økt heltid vi vil få høyere kompetanse og bedre tjenester. I Ap-styrte Karmøy er kommunalsjefen for helse og omsorg krystallklar på at elefanten i rommet har vært helgene. Og hun sier at det har vært et omfattende arbeid å endre både struktur og kultur, men sakte, men sikkert så har det gitt resultat. For å få til gode løsninger som på VEA, så er et godt samspill og god dialog mellom partene avgjørende. Det handler om liv og helse. Og tar en seg en tur opp på Rikshospitalet, så får en fort forståelse for at vi kan ikke forvente at folk skal ha hjerteinfarkt mandag til fredag mellom 7 og 3 på dagen. En må se på strukturene. På VEA sykehjem så ser de at det også er helsefremmende, noe Fafo-forskerne Leif Moland og Kjetil Bråten også fant i et prosjekt med 8 kommuner. De fant ut at tjenestesteder som benytter langturnus har færre arbeidstakere som er slitne og flere som er involvert i arbeidsplanleggingen. Det forsterker jobbengasjementet, samtidig som det blir lettere å tilpasse arbeidstiden til familie- og fritidsaktiviteter. Jeg hører ingenting om struktur i dag, dessverre, fra regjeringen. Det hadde jeg ønsket vi hadde hørt mer om.